NIO endelig på banen med sin fjerde modell NIO ET5. Vi har sett litt på bilen før, og vi har hatt en liten testrunde med den, men nå skal vi endelig få tatt Elbilforeningens grundig test av den bilen her. Vi skal teste bagasje, rekkevidde, kjøreegenskaper, og synse ganske mye om bilen, så bli med på test. Behold fokus. Ja, takk for den beskjeden der. NIO ET5, interiør og kjøreegenskaper. Ja, første jeg kan nevne at med en gang du setter inn i bilen, så merker du at her det ganske god plass. Det veldig lyst og trivelig, spesielt med dette lyst syntetiske skinninteriøret. Og så har det et stort panoramatak som slipper inn masse lys, som gjør at det blir veldig, veldig luftig og trivelig interiør, rett og slett. Da det litt rart at hvis jeg skal klage på én ting, at jeg sitter så innmari høyt. Jeg 1,88 høy. Jeg ser sånn en tredjedel av synsfeltet mitt borti toppen av frontrute i det takbjelket her. Og det synes jeg for dårlig. Jeg skulle gjerne fått sete en 3-4 centimeter lavere. Men det veldig god støtte i setene, det god korsryggjustering, og så det ganske bra sideveis støtte. Og det trenger man, for den bilen her faktisk ganske kjapp. Den har 490 hestekrefter, 700 newtonmeter, så den råsterk. 0-100 går på 4 sekunder, så den skyver unna ganske kraftig når du vil, men da må du sette den i Sport Plus-modus. Du har 4 kjøremoduser som du finner ved å trykke her i midtkonsollen. Du har Komfort, Øko, Sport og Sport Plus. Så som sagt, du må være i Sport Plus for å få tilgjengelig alle de hestekreftene som den bilen her har. Når du begynner å presse bilen, apropos å kjøre litt aktiv og litt hardt, du merker at ja, bilen veier litt over 2,2 tonn, og den oppleves ikke akkurat som noe sånn banevåpen, kan du si. Den litt sånn lubben i følelse. Jeg merker også at respons fra rattet ikke så kvikk som jeg skulle ønske det. Men i Sport Plus-modus så strammer styringen opp, og så får du kvikkere gassrespons, som sagt, som gjør at du får en sånn opplevelse av å være i en sportsligere bil, uten at bilen egentlig har blitt det, bortsett fra at den går litt fortere unna fra 0-100 og sånn. Det veldig rendyrket og minimalistisk interiør. Her det relativt rendyrket for alt av knapper og så videre. Det eneste du har som sagt, der du kan velge kjøremoduset og girspaken her. Ellers så alt å finne av det du trenger via infotainment-systemet. Du har et stort skjerm her, berøringsskjerm, og så har du da en liten display til føreren foran her. Her i midtkonsollen så har vi trådløs lading til en mobiltelefon, og så har vi 2 koppholdere. Vi har ganske stort lagringsplass mellom setene, som du for øvrig kan åpne fra begge sider. Og inni her så det USB-C og USB-lading. Og en ting til som jeg synes fryktelig irriterende over tid, det all den konstant masing fra overvåkingssystemene i den bilen her. Den forteller meg hvis jeg kjører bare noen få kilometer over fartsgrensen, hvis jeg kommer litt for tett på midtlinje for eksempel, og så videre. Og ja, det fint å ha de sikkerhetssystemene i bakhånd, men når de så følsomme, så blir det bare kjedelig, og det blir bare fristet å skru av alt sammen. Og da kan det like godt la være å ha det. Så i oppsummering, NIO ET5, den mer GT-komfortcruiser, kan du si, en rendyrket banebil. Jeg ser for meg at en familie på 4, kanskje 5, det litt lite bagasjeromsplass til det, kan ha det veldig fint på langtur i den bilen her. NIO har ikke oppgitt bagasjeromsstørrelse i ET5, men vi får se hva vi fikk oppi. Litt irriterende at de har plassert knappen for bagasjeromsåpne til siden for kameraet. Jeg blir forvirret hver gang. Men, vi kommer oss inn. Her fikk vi plass til 35 liter og en 35 liter til. Og så klarte vi faktisk å klemme inn en 130 liters koffert og en 85 liters koffert her. Og så under gulvet her så får du ikke særlig plass til mye. Her det knapt varselskilt, trekantskilt og en liten sånn dekk
reparasjonspakke. Baksetene nedfellbar, delt 40-60. Ikke skiluke, og dessverre ikke mulighet for å åpne fra her inne. Og så for øvrig så det en liten 12 volts uttak her. Bakseteplass i Neo ET5. Litt trangt å sette meg inn i, som nevnt. Litt liten døråpning her. Jeg stanger hodet mitt i takbjelke her. Sikkert mye på grunn av panoramataket. Veldig god plass til knærne til setet foran, som stilt inn til min høyde. Men jeg får knapt tærne under setet foran. Her har vi armlen i midten med 2 koppholdere. Flatgulv som vanlig. Og så har vi en USB-C-utgang, ikke 2. Det litt uheldig det. Så man skal sette seg i midten. Her sitter jeg som voksen alt for høyt, og her faktisk hodet mitt bort i selve soltaket i glasset. Barnesetet i Neo ET5. Her går det greit. Setet stilt inn til meg som 1,88 høy. Litt trang åpning her, så når du skal inn og sette på selet på barnet, så det litt dårlig plass. Men bilen over 1,80 brei, og i midten her så får du faktisk plass til en ungdom. Fremovervendt så det god plass, og så det 2 Isofix bak og ingen foran. Nio har sitt eget ladenettverk med såkalte swap-stasjoner. Bytter du batteri på en swap-stasjon, så har du fulladet batteri på 8 minutter for ET5 sitt vedkommende. Men hvis du setter deg ved en hurtiglade, så går det ganske sakte. Maks ladehastighet på 126 kW. Riktig nok så holder den en helt flat ladekurve til den har passert 50%. Likevel, ladetiden fra 60-90% målte vi til 53 minutter på vår ladetest. Nio ET5 overrasker og imponerer på mange måter. Den komfortabel, den kvikk, den ganske stor og romslig og luftig og veldig trivelig inni. Den veldig enkel i bruk, men vi savner at den blant annet i Sport Plus-modus litt kvassere. Også dessverre, et stort minus at den mangler skjult lagringsplass under bagasjeromsgulvet, og ikke minst frunk. Så den vinner på plass, kvalitet, kjøreegenskaper og så videre, men på bagasjerom, den taper stort.